Så vil nok høre hvor denne låta kommer fra. Tekstmessig så kan man kanskje også tenke litt og drømme kanskje. Det en låt om hun som dro, skrevet av han som ble. Den heter Pilgrim Måne. Sen, og et fornavn som begynner på L og fire bokstaver. Og midt mellom der har han et navn som går noe sånn som Kristensen. Han sa at nei, det var ikke, han har noe som heter Sobe, men nei, jeg har egentlig rødt med. Han sa jo at alt var bedre før, det var det ikke, men noe var bedre før, og noe var bedre nå. Og hvis man tar det beste av alt av nå, da synes jeg han er på veldig god vei. Og det med det viktige med denne låten her er at en gang så blir faktisk verden av i går verden av i dag. Det er den, det er denne sangen handler om. Her når vi går. Så, på ryggen, ryggen så lat som
hvor er det krig? Og man skal forforstås på Jesus. Er det best å ruste seg slik? Verden har vi gått. Wisconsin. Jeg besøkte sønnen min som bor på skole der. Og rett over statsgrensa, altså det er Mississippi, deler Wisconsin og Minnesota er to. Og rett på andre sida av Mississippi, der ligger Highway 61. Og jeg og sønnen min, og for øvrig også da dattera mi og kona mi, i rettferdighetens navn, de var ute og kjørte Highway 61, og vi hørte jo selvfølgelig på Highway 61. Da hadde vi et ordentlig sånn pappa-sønn-øyeblikk, jeg er jo Herman som han heter. Og så sa jeg, gutten min, denne låten her kommer aldri til å bli gammel. Og så kjørte vi hjem og hadde, håper jeg, et minne for livet begge to. Neste dag så våkner jeg opp på hotellrommet i Wisconsin, La Crosse, og så slår jeg på telefonen min. Og så har jeg tre ubesvarte opprop fra NRK Hedmark Oppland, og så står det, kan du ringe oss? Vi vil ha en kommentar om Dylan. Og da tenkte jeg, jøye meg, fy trøren, det er sånn pinsemennes gjør når de banner. Fy trøren, nå har faktisk Dylan dratt opp til Elvis.
Men så fulgte meg og googlet hele greia, og da viste det seg at nei, han hadde ikke dratt til Elvis, han hadde derimot blitt tildelt Nobels litteraturpris i litteratur. Det er den mest, jeg vet, ingen kandidat som har fortjent det mer enn Bob Dylan. Denne sangen er til han. Dere vil vel kanskje høre litt Bob inni den også. Den heter «Jeg skal bli fri, jeg skal bli løst». Thank you.
Trappa om nøkkelen under matten.
ingenting er vakkert enn alt som en gang var. Hvis det noen som vil ha signering på hud, så det Anders som tar seg av det. Vi andre, vi nøyer oss med plater, kobre på vinyl og LP. Vi slutter av med en hyllest til LP-platen 33 og en tredjedel. Satan, can I buy it?
Orada kırıldı.